Sport og spillvignetten der, Ragnar Liaskar her, som på playoff til tippeliga, nei, til Premier League heter det jo. Og vi avslutter kanskje med noen, i hvert fall nok en gang å si. Nei, vi gjør ikke det. Sigurd Husfeldt, takk for nå. At vår konkurranse fremdeles er åpen om å vinne Sugar Ray Leonard's signerte bokse... og den kan du få ved...